Hei, jeg skal nå vise hvordan adressesøket i CERT fungerer. Her er det litt flere felt enn det som er nødvendig, og ting er ikke så intuitivt som det burde vært. Derfor så skal jeg vise deg den enkleste måten å få et treff i adresseregisteret. I det feltet som heter adresse, der kan du klikke av, og så skal vi prøve å søke opp adressen som heter Østre Stiaberget 7B. Det er altså gatenavn, husnummer og bokstav. Da begynner jeg med å skrive Østre Stiaberget. Der fikk vi opp Østre Stiaberget som forslag. Så dobbeltklikker jeg på forslaget, så legger jeg inn et mellomrom, og så skriver jeg 7, og så trykker jeg på søk. Og da ser du vi får opp de to øverste resultatene her, det er Østre Stiaberget 7A og B. Og da kan jeg velge Østre Stiaberget 7B, dobbeltklikker, og så ser du det er kommet inn her. Og det betyr at vi fikk et treff i adresseregisteret, da vet CERT hvor henne den adressen ligger. Så kan du trykke på oppdater. Det er dessverre noen unntak med at det fungerer på den måten, så jeg skal vise med et eksempel på en annen adresse nå med en gang. Da tømmer jeg adressefeltet, og så skriver jeg inn på samme måten Flagavegen på Voss. Den kommer da ikke opp som forslag. Så i noen tilfeller så får du ikke opp forslag, det er litt dumt, men hvis du bare fullfører Flagavegen og trykker på søk, så vil du allikevel finne resultater på det søket. Og hvis du for eksempel er ute etter det Flagavegen 80, her ser du får kanskje ikke med alle alternativene, det husnummeret som du vil ha, men hvis du vet for eksempel at hvis det er 80 eller 8 eller 800 noe, så kan du skrive 8 først, og så vil du få opp alle hus der husnummeret begynner med 8. Så her har vi da, kan vi velge Flagavegen 88, da vil vi klikke på den, og trykke på oppdater. Det som er viktig med adresse, avslutningsvis, det er at den adressen som har kode KH, som du ser her, det må være den folkeregistrerte adressen. Og det gjelder uansett om eleven har delt omsorg, og kanskje ikke skal ha skyss ifra den folkeregistrerte adressen, men adresse til mor eller far, der eleven ikke er folkeregistrert, så må likevel den folkeregistrerte adressen registreres med kode KH i CERT. Og grunnen til det er at den folkeregistrerte adressen som vi definerer, som er med å definere retten til skyss, og hvem som har ansvar for den skyssen, hva kommune som er ansvarlig.